Er det tid for Somalia nå? Somalia, dette landet på Afrikas horn, der det er 99% muslimer, der det er fatwa mot kristne. Vi vet om at det er veldig få kristne der. Men skjer det noe i dette landet der nå? Det skal vi snakke om i dag. For mellom 20 og 30 år siden, så var det en som heter Nick Ripken, som var misjonær, blant annet i Somalia. Han opplevde at 12 av de 14 kristne han kjente ble drept. Han ble veldig deprimert av dette og lurte på, er det verdt det? Er evangeliet verdt så mye lidelse? Så begynte han å reise rundt i verden for å intervjue forfulgte kristne. Kristne som i Russland, som har satt i fengsel i 10, 20, 30 år. Og så kom han til Kina. Der havnet han langt ut på landsbygda. Og husk på, dette her var på slutten av 90-tallet. Kina hadde ikke vært så veldig åpen tidligere. De han møtte på hadde aldri sett en hvit mann før. Han reiste langt, kom til et slags leirsted, kom inn dit og skulle begynne å snakke med de kristne. Og så sier de, vent, vent, først må vi få vite, har evangeliet nått til andre land enda? Og de var ivrige på dette. De visste ikke om evangeliet hadde nått andre land. Han kunne svare ja på det, og deres neste spørsmål det var, hvordan blir de forfulgt? Og så fortalte han om Somalia. Det ble helt stille, og han var usikker på om de hadde oppfattet budskapet. Han gikk og la seg. Så våkna han midt på natta i 4-5-tiden av et voldsomt bråk, og han lurte på, har myndighetene oppdaget oss? Han listet seg ut for å se, og der ligger alle kineserne på sitt ansikt på bakken og roper. Han får tak i tolken, og tolken sier, hør, vær stille, hør hva de sier. Og så hører han, Somalia, Somalia. Og så får han vite at de har bestemt seg for å stå opp en time tidligere hver eneste morgen resten av livet og be for Somalia. Og så er da spørsmålet, er det tid for Somalia nå? Med meg i studio så har jeg deg, Stig Magne. Velkommen. Takk, takk. Er det tid for Somalia? Den historien som du har fortalt nå, den er jo utrolig sterk da. Den første i dette husfellesskapet, eller husmenigheten, som Nick Ripken møtte, het Liban. Han var 26 år gammel, og var regnet som pastor i menigheten. Han fikk med seg en annen nyfrelst, for alle disse var jo nye som kristne, som heter Aweis Ali. Aweis Ali ble grunnlegger av det somaliske bibelselskapet, og i dag generalsekretær i bibelselskapet. Og han kjenner du? Han kjenner jeg, ja. Og så vokste altså gruppen til 14 personer. Det var stort sett unge menn i 20-årsalderen som var med, pluss en professor. Og så startet altså drapene på de kristne der. Det ble oppdaget av radikale islamister, Al-Shabaab. Og de fikk trusler mot seg. Og Al-Shabaab tenkte jo også sånn at får vi tatt lederne, så blir alt dette oppløst. Det blir ingenting mer igjen av det. Så de gikk først og fremst etter Liban, og så Aweis, som da var blitt en slags medpastor. Og så skjedde altså det at en etter en ble disse tatt. Det var 12 som led martyrdøden. Men før hver enkelt av de ble henrettet på forskjellige måter, så fikk de drømmer og syner. Det hadde de ikke hatt før i denne husmenigheten. Men da begynte de å få det. Og hver enkelt så hva som ville skje både med de andre og med seg selv. Så Liban, han så på forhånd at han ville bli henrettet. Han hadde et syn eller en drøm der han så en person komme inn i fellesskapet og si at enten dreper jeg deg og lar alle de andre gå fri, eller så dreper jeg de andre og lar deg gå fri. Og Liban svarte da at det er meg. Så han sa det til de andre i husfellesskapet der, at, eller husfellesskapet, altså denne undergrunnsmenigheten,
at jeg kommer til å dø snart, men Gud skal bevare dere. Så ble han drept, og sånn skjedde det med hver eneste en, at de fikk syner og drømmer om at dette vil skje med deg. Og for en av de som var veldig ny kristen, bare hadde vært kristen noen få måneder, han fikk et syn, en drøm, og 5 dager etter så ble han henrettet. Så var altså 12 av dem borte, drept. Og det var bare Aveis og en som heter Abukar som var tilbake. Og de startet da en ny undergrunnskirke i Mogadishu. Men etter en stund så døde Abukar også av stress av det han hadde opplevd. Så Aveis var helt alene tilbake. Men ut fra denne nye huskirken de hadde startet i Mogadishu, så ble det startet et dusin nye husmenigheter i området. Så det Al-Shabaab og de radikale islamistene hadde tenkt skulle bli en slutt på de kristne og de kristnes virksomhet, det vokste altså til mange nye huskirker. Ja. Så fikk du en melding i dag tidlig. Hva sto på den? Ja, det var fra Oscar, en som jeg ble kjent med i 2019, da jeg var på besøk helt øst i Kenya, i byen Garissa, der byen på en måte er delt mellom en østlig og en vestlig del. Det renner en elv midt imellom. Og den østlige delen er stort sett bosatt av somaliere. Og du snakker om 99% muslimer i Somalia, men der er det vel sannsynligvis 100%, eller bortimot det da. Og der var jo det kjempeangrepet på universitetet i 2015, var det vel, på langfredag, der 147 kristne studenter ble drept. Og det var masse angrep på kirker i Garissa og forskjellig. Helt forferdelig sted å være for kristne. Men så da jeg var der i 2019, så var Oscar egentlig sjåfør. Pluss at han drev en liten butikk, men så på fritiden var han veldig ivrig i menigheten. For noen måneder siden så fikk jeg en hilsen fra han der han skriver at nå er jeg pastor i en stor menighet. Det er så mange muslimer som kommer til tro. Og nå i dag tidlig så kom det altså en hilsen fra han igjen. Nå kommer det kvinner og barn ut fra skogene, kvinner og barn som har vært på flukt. Og de kommer til menigheten vår, og de gir sitt liv til Jesus. Så han forteller altså om hvordan muslimer kommer til tro på Jesus, og kommer til kirken, og nå vil de bli med der. Og en del av de er fra Somalia. Ja, det er jo altså, det er tradisjonelt somaliere som bor i disse grenseområdene, men også etter at kenyanske styrker rykker inn i Somalia for å knekke Al-Shabaab, så er det mange som har flyktet ut. Så der bor mange somaliere i grenseområdene til de andre landene som er inntil Somalia. Mm. Du har jo også fått andre meldinger på natta ifra somaliere. Ja, jeg fikk for eksempel sent en kveld en hilsen fra en som kaller seg Saki. Det er jo for det meste pseudonymer de skriver under et annet navn for at de ikke skal bli gjenkjent. Og han skrev den kvelden at jeg er fortsatt muslim, men jeg ønsker å bli kristen. Kan du hjelpe meg? Og så tenkte jeg, hva er dette for noe? Men jeg skrev i alle fall en bønn som han kunne be om frelse. Og så er det tydelig at det har skjedd noe om natten, fordi at neste morgen så kommer det en melding at nå er det farlig for meg. Nå må jeg flykte. Mine besteforeldre var også kristne. Sånn, går vi tilbake i tid før Siad Barre hadde ledet kommunistregimet og før islamistene overtok i 1991, så var det jo en del kristne da som var blitt frelst kanskje gjennom Sudan Interior Mission eller Svensk Luthersk Misjon eller andre. Men da Al-Shabaab og de radikale islamistene kom, så ble det så å si umulig å være kristen. De måtte skjule seg, og de som ikke klarte å skjule sin tro, de ble drept når de ble oppdaget. Så besteforeldrene hans var drept, og han visste at nå må jeg flykte.
så har vi holdt kontakten, og han har kommet til et annet sted i Somalia der det er litt enklere. Og siste meldingen jeg fikk fra han da, at han hadde fått en kenyansk venn som da skulle hjelpe han ut fra Somalia til Kenya. Så det er ett av eksemplene. Det er ikke bare de enkeltpersonene som du har fått kontakt med. Du ser et større bilde her. Ja, bildet er så mye større enn det jeg ser også. For eksempel kom jeg til kontakt med Farah som bor i Sverige. Det er en ung somalisk kvinne. Som barn så var hun, forteller at hun var en overgitt muslim, ikke sant? Hun elsket å gå i moskeen, hun elsket å være med på bønnetimen i moskeen, hun elsket når det var faste, og ikke minst dette når hun bryter fasten om kvelden da. Sant? Og familiefesten og alt sånt rundt. Men så begynte hun å stille spørsmål, fordi at i moskeen var det så mye hatprat. Det var hat mot de vantro, det var hat mot den ene mot den andre. Så hun begynte å komme i tvil, og så hadde hun opplevde hun også alt dette som fulgte med islam rundt om i verden. Så tvilen ble veldig stor. Og hun begynte å søke på nettet. Hun fikk noen kristne venner på skolen. Og så kom hun til tro på Jesus. Og deler vitnesbyrdet sitt på YouTube. Og hun forteller jo at det er tusener av unge somalier som tar kontakt med henne. For å høre hva som har skjedd. En annen somali masiks som jeg har kontakt med i London. Også en ung kvinne på noen 30 år. Og hun forteller også hvordan hun som barn syntes det var så godt å liksom være med i det muslimske fellesskapet. Hun elsker å be, men hun opplevde noe etter hvert, og det var at hun aldri fikk bønnesvar. Alle svarte henne aldri. Hun ble så frustrert. Og så kom familien da til London, og der fikk hun noen få kristne venner som prøvde å få henne til å bli kristen, men de visste jo ingenting om islam, sier hun, så da ble hun bare tryggere på at islam måtte være rett tro. Men Allah var ikke der, eller Allah var ikke der som Gud for henne. Han var ikke hennes far, hun lengte sånn etter dette. Kom det til en kveld hvor hun hadde et syn, en åpenbaring, og opplever at Jesus fyller henne med en sånn fred som hun aldri har kjent før. Så den natten tar hun imot Jesus. Og neste morgen hun kommer for å spise frokost med sin mor, så sier mor, hva skjedde med deg i natt? Det lyser sånn over ansiktet ditt. Hun forteller ikke umiddelbart hva som har skjedd, men etter 3 dager gjør hun det. Og den mora som har opplevd at det lyste sånn av datterens ansikt, hun vender seg mot henne og truer henne på livet. Og faren og en fetter, de tar henne med i en bil, og de truer henne på nytt på livet. Og alt står imot henne. Men dette gjør henne bare tryggere og sterkere som kristen. Det er en lang historie, så jeg kan ikke ta med alle detaljer da. Men altså, hun også har delt vitnesbyrdet sitt på YouTube og forteller om utrolig mange som ser på det, som begynner å stille spørsmål. Hva er det du har opplevd? Så de sier det disse at somaliske ungdommer er ferdig med islam nå. De har sett så mye vold og så mye terror i islams navn. De har hørt så mye hatprat i moskeen at de er ferdig. Stor andel av somaliske ungdommer, de er bare muslimer fordi de blir tvunget til det. Truet til det. Men hva gjør du med deg, Stig Magne? For du har fulgt med på Al-Shabaab og på alle disse ekstremistiske grupperne. Du har fulgt med på all volden, på undertrykkelsen. Og så får du disse meldingene nå. Jeg er muslimen, jeg vil ta imot Jesus. Og så kommer du inn på nettside etter nettside og Facebook-profil etter Facebook-profil. Fordi at mange av de er veldig frimodige i sosiale medier. Ja, det er så ufattelig frimodig. Der vi kristne i Norge skriver om ferieturene våre og pizzaen vi har spist, eller hva det skulle være, og alt sånt, så er det altså helt fantastisk å følge mange av disse nye somaliske kristne. Noen av dem må bruke andre navn så de ikke skal bli gjenkjent. For eksempel Ali, som jeg har kontakt med, som har måttet flykte til Uganda. Somali Masiks, som jeg nevnte, fra London. Det betyr jo bare messiansk somalier, eller kristen somalier. Hun som har skrevet denne boka her, hun kaller seg Søster Mariama.
Hun heter jo mer enn det, og hun er kjent egentlig. Og så har du de som er helt åpne med sin tro, og som har fått fatwa mot seg, at drep dem, selv om de bor utenfor Somalia. De har altså forlatt islam. Sånn som Shania og Shino, som leder Somali Christian TV. Og hver av de ser ut til å ha en nådegave eller en utrustning. En av dem, Ali i Uganda, han driver New Somali Christians Bible Study. Så hver dag har han et bibelstudium. Det er veldig enkelt. Han deler et bibelavsnitt, sier noen få tanker om det, men andre somalier oppdager det jo. Så har du Gure, som jeg har fått kontakt med i Indonesia, også en flyktning fra Somalia. Han har en spesiell gave i å skrive bønner, poetiske bønner, som han da deler daglig. Denne morgenen fikk jeg denne bønnen. Sant? Og, så deler, og det er bare bønner som er fulle av bibelord. Ja. Og andre skriver andre dikt, så de deler det på ulike måter, altså. Men det er det, ja, om det gjør noe med meg, ja. Ja, hva gjør det? Gjør det. Nei, når jeg ser hvor frimodig de kan være, og hvor fokusert de er, hva er det vi vil bruke livet vårt til? Og hva de orker å gå gjennom. Jeg har så lyst til å dele vitnesbyrd om Daniel Ahmed, alias Abdullahi. Jeg vet ikke om vi får tid til det, men altså... Da tar jeg det i kort versjon. Når vi ser hva de tåler å gå gjennom, fordi de har fått noe som er så mye... Det er denne skatten som de vil holde på for alt i verden. Jo, han Daniel... Skal jeg ta det med en gang? Mm-hmm. Gjør det. Han Daniel, eller Abdullahi, som han heter fra barn, han vokste opp i et veldig fint område i Somalia. Han forteller om det her, hvor nydelig det var der, og alt var perfekt, liksom. Og foreldrene hadde en gård, da, så han passet jo dyrene, ikke sant? Og du hadde denne somaliske nattehimmelen over seg og sånt. Så alt var bare så herlig. Men så kom Al-Shabaab til makten i området der han vokste opp. Og da han var 16 år gammel, så visste han at nå kommer Al-Shabaab til å ta meg og rekruttere meg som en jihadist. Så han og noen venner, de flykta fra Somalia til Saudi-Arabia. Familien hadde sagt til han at Saudi-Arabia er et hellig land. Det er det landet og folket som profeten kommer fra, Mohammed altså. Så det er fantastisk folk. Det er et sted du må besøke, og som muslim så er du forpliktet til å besøke det i alle fall en gang i ditt liv. Og så drar han dit, og der blir han tatt til fange, han blir slave. Så dette fantastiske folket, de behandler han jo ikke som likeverdig, altså. Det gir han et navn som betyr den svarte slaven. Så han vender da tilbake inn til Somalia. I Somalia er det bare helt forferdelig med Al-Shabaab, så han kommer i kontakt med en gruppe som sier at vi kan få deg til Europa. Og han blir da med en gruppe som er ledet av imamer, religiøse ledere, men de er menneskesmuglere. Så de kommer ut i den libyske ørkenen, har mange slått seg til, det er kristne fra Etiopia og Eritrea blant annet i den gruppen også. Og han ser hvordan de kristne blir behandlet, torturert. Og der ute i Libyas ørken, der er det 900 unge menn som er tatt av menneskesmuglerne. Og hvis ikke de klarer å betale $8,000 hver, så slipper de ikke fri. Så livet er jo helt forferdelig, men så får han tuberkulose og er døende, og da sparker de han ut. Han får hjelp til å komme seg til Tripoli, og kommer på et sykehus. Selv om han blir avvist av legene der, så er det en Røde Kors-arbeider fra Italia som hjelper han. Og så klarer han å komme seg videre fra Libya og via Italia til Frankrike, der han er asylsøker i dag. Men i Frankrike sier de at vi vil ikke ta imot deg. Men altså, han kommer til tro
gjennom disse som man har sett fra Etiopia og Eritrea der ute i ødemarken, som blir så torturert og mishandlet og blir kalt vantro og sånt utenfor. Og han kommer til tro gjennom, mer tro gjennom den italienske Røde Kors-arbeideren. Og så åpner han hjertet sitt for Jesus. Så Daniel Ahmed, han møtte Jesus i Libya, i fangenskap. Og livet hans har egentlig vært på en eller annen måte fangenskap, eller at han leter etter frihet frem til i dag, der han er i Frankrike. Har du kontakt med han? Ja, jeg har kontakt med han. Det er ikke sånn daglig nå, men jeg har kontakt. Vi kan følge med hvordan det går med han. Du følger jo med, som sagt, med mange forskjellige enkeltpersoner, men også større miljø. Det er blitt så litt for mange etter hvert. Jeg klarer jo ikke å sortere. Men vil du si at det er tid for Somalia nå? Altså med det som skjer, ja, unektelig. Jeg kan ikke forstå noe annet. Det er mektige ting når du ser lenken ifra disse kinesiske kristne som ber for Somalia å innvie seg til bønn. Så er det bare, ja, jeg kan ikke skjønne noe annet. Det er det de tegnene vi ser også. At Guds rike går fram i det landet som, og blant det folket som har hatt så enormt mye lidelse og levde under et sånt mørke i lang tid, så går lyset opp. Jeg har ikke opplevd noen andre i den lidende martyrkirken som sier det, siterer Tertullian så ofte som de somaliske kristne gjør. Jo mer de dreper oss, jo flere blir vi. Den forfulgte kirkes blod, martyrenes blod, er den lidende kirkes såkorn. Ja. Kan du helt til slutt bare be om velsignelse over den somaliske kirken? Og far i himmelen, du har en plan. Og jeg priser deg for at du har ikke gitt opp. Denne kirken som har vært under så mye lidelse, så mye forfølgelse, det ble sådd et såkorn gjennom apostelen Thomas for 2000 år siden, helt nord i landet. Det ligget der og spirt i mange, mange hundre år, ja, i nesten 2000 år, før det nå vokser fram og blir en rik høst. Vi priser ditt navn, og nå ber vi deg om beskyttelse, sånn som du vil, over denne kirken, og ber om at mange, mange mennesker må bli frelst, Jesus. Takker deg for det ordet som en amerikansk misjonær sa om den somaliske kirken. Det må være den sterkeste kirken i hele verden. Kanskje nettopp fordi den har vært gjennom så mye trengsler. Så vi ber om at den skal stå frem, ikke bare som et vitnesbyrd for andre somaliere, men et vitnesbyrd ut i verden. Om at du er den som er seierherren. I Jesu navn. Amen. Takk til deg som fulgte oss, og vær gjerne med å be for kirka i Somalia som nå vokser.